Hei! Jeg skal være rektor her til høsten her i Oasen skole Vågsbygd i Sjekteveien 1. Og jeg gleder meg enormt. For noen dager siden så hilste jeg på personalet, og det var en utrolig god opplevelse for meg å vite hvem jeg skal samarbeide med til høsten. Og det er en utrolig fin gjeng. Vi på Oasen skole Vågsbygd er opptatt av å bygge relasjoner til hverandre, til elevene, og gi elevene det beste. Til å se elevene, til å tilpasse ut fra de sine behov, og til å samarbeide tett med dere som er foreldre. Det er store, viktige verdier for oss. At vi sammen kan bygge en god skole, og ha en god kommunikasjon ut fra det som er nødvendig til enhver tid. Hvis du nå tenker at dette kan være aktuelt for ditt barn, så vil vi veldig, veldig gjerne at du tar kontakt. Og her ser dere informasjonen dere trenger for å ta kontakt. Og det håper jeg virkelig dere gjør. Om dere bare tenker tanken om det kan være aktuelt, så vil jeg veldig gjerne få en prat med dere. Velkommen til en prat.